Fratas en ren skåringsmulighet her, Hamdallah. Han har vel ikke noe valg, Svein-Erik Edvardsen. Det må bli direkte rødt på Fegor og Gude. Og det trengte definitivt ikke Vålerenga. En grotesk defensiv feil av Bojan Zajic. Og Gude kommer bak og tar ingen sjanse på ikke få felt Hamdallah. Gjør to utfall og får han over ende.